nei, ja. Nei, altså i dag har jeg fått et brev fra namsmannen med trusler om beslag og slike ting, ja. Historien startet med denne båten som ligger bak meg her. Og det var jeg og en kamerat tenkte at vi skulle bli redere, så vi lånte noen penger, og så for vi det til Bergen og kjøpte denne her båten da. Det var ikke mer med det enn at på vei hjemme så fant vi noe brennevin ombord, og ble litt fulle, og jeg fjerde noe heimlengsen i fulle, så jeg satte kursen rett mot Gudrun hjem igjen, og beregnet ikke helt på navigasjonen, så vi enda opp da i fjøresteina tilbake her, som dere ser, ja. Men det ble noe snakk om et forsikringsoppgjør, og jeg fikk utbetalt en del penger, men før jeg sier noe mer, så må jeg flytte den bort en annen plass, så får jeg ikke se da meg, ja. Ja, da er vi her, og dere ser bak meg hva jeg brukte pengene på. Denne der skulle jeg bruke da til å frakte tjukke tyskere som skulle ut og fiske på fjorden. Men det har ikke gått bedre til at det ikke har vært noen veldig store butikk. Banken som lånte pengene med til første båten mener at jeg lurte deg, så de har gått til namsmannen. Og namsmannen har tatt beslag i båten her, dreget den ut av naustet og satt den på denne hengaren bak meg her. Men jeg skal bare fortelle deg at det får ikke jeg ha båten, så er ikke noen andre som skal ha noe heller. Og jeg skal faen steike meg, vise dere alle sammen hva som skjer hvis jeg kommer hit og bråker med meg. Bare vent litt nå, jeg hjem igjen og skifte, så kommer jeg ned hit. Vi snakkes om litt grann. Ja, hei. Ja, nei, nå ble jeg noe overrasket, tenker jeg. Ja. Nei, nå i morgen har tatt på meg kommandoutstyret. Jeg vil bare si det at jeg hadde han en namsmannen undersøkt litt hvem han driver og lager fanskap med, så hadde ikke han tauet ut båten så fort, nei. Nei. Ok, men nå skal vi gjøre klar til aksjon Burning Boat. Og det eneste jeg har nå, det er at jeg skal ta på meg en sånn hjelm med sånn kamera på. Så det kan bli litt dårligere bilde. Men slik at dere får se hva som skjer hvis noen lager helvete med meg, altså. For dette her finner vi bare ikke. Ja, bare gi meg et lite øyeblikk, så kan dere bare sitte og vente på smellen som kommer nå. Skuta skal brenne til helvete. Ha, ha, nå skal du faen meg få din namsmann, jævel. Nå er båten inn. Sier vi var i Nord-Afrika på oppdrag i fine håret dager. Men det kan ikke si noe om, for det er noe selvfølgelig hemmelig. Ja. Nei. Nei. Nå må jeg komme meg hjem igjen, og så må jeg skifte og sette meg i stolen. Og så må jeg lyge litt med Gudrun og si at jeg satt der hele dagen, sånn at hun har gitt meg et alibi. Ja, nei, jeg skulle gjerne vært fluget på veggen for å si det sånn, når namsmannen skal hente båten nå, altså, nei, nei, dette var kjekt, altså, det kan godt hende jeg finner på noe enda mer barnskap, ja, nei, dette var kjekt, ja, nei, nå sitter jeg nå her i stua, høyre på politibilerne og brandbilerne og alt som fær forbi ned på veien. Nei, da kommer jeg til å lure på hvem som har gjort dette her, ja, ja. Kanskje jeg tror det går til lufta selv. Ja, ja. Jeg har noe alibi, for at Gudrun, hun kommer til å si at jeg var hjemme hele dag. Ja, nå kommer forresten høyren ut i døra. Hei, Ole. Er du hjemme? Nå er jeg kommet. Jeg er ute i gangen. Hva du er da? Hei, vennen. Jeg sitter inne i stovet her, jeg. Ja. Ja vel.
Du, jeg skal bare på do, jeg. Men jeg har noe døra oppa. Så du kan jo si hva du gjort i dag. Hva du holdt på med det hele tiden, vennen? Nei, gjort på? Nei, jeg stod nå opp og ordnet meg, og så satt jeg meg i stolen her. Og så sovnet jeg, ja med det altså. Nå har jeg ordnet meg en drink da. Skal du ha en? Jeg kan lage en til det, vet du. Ja da, jeg vet du vil ha. Jeg vil lage en, vet du. Ja. Ja, ja, bare lage en du, Ole. Men ikke mikse noe så sterke da. Du vet, det blir så sprelsk i kroppen, vet du. Ja. Ja da, nei da. Jeg skal mikse noe sånn som jeg bruker, Gudrun. Men jeg liker når du blir litt sprelsk i kroppen, for nå er du så sexy, vet du. Ja, ja. Ja, nei, han er så god, dine olen min, altså. Ja. Ja, nei. Men hadde han bare kommet ut og funnet på noe kjekt om dagene? Han sitter nå egentlig bare her og kjeder seg og ser ut noen glasruter. Nå etter han er blitt pensjonist. Ja, nei. Jeg får nå prøve å ta på meg noe fint i kvelden og muntre han opp litt, så det heter. Kan nå hende det blir noe på nå, skal vi se. Ja, ha det. Åpne døra med en gang. Det er fra politiet. Ole, nå har du gjort det store her. Vi er bevæpnet, og vi kommer til å rykke inn hvis du ikke åpner døra.